Nazanin og Johan, hvilken nyhet er dette? Det, altså, jeg får jo litt sånn der, har ikke jeg sett han fyren før, og var jeg ikke egentlig veldig glad for å bli kvitten? Og det var vi. Det var vi. Ja. Det var jo Vidar Kleppe. Det er Vidar Kleppe. Det er Vidar Kleppe. Kjent figur på Sørlandet. Ja, vi skal til Demokratene som har gjort et brakvalg i Kristiansand. Ikke sant? Det er den saken. Vidar Kleppe fikk 13,5% av stemmene, og plutselig så er jo ikke kaptein Sabeltann lenger den skummeleste fyren der nede. Og vi som har vært i Kristiansand, vi vet et par ting om den byen. Fordi på, jeg bodde jo i Flekkefjord på 80-tallet, men når du bor i Flekkefjord så kan du velge om du skal dra til Stavanger eller du skal dra til Kristiansand. Min familie, vi dro til Kristiansand, men vi følte at vi var med i en skrekkfilm, eventuelt en cowboyfilm, fordi folk ble helt stille når vi gikk ned over marken. Så stirret de bare på oss. Ja, det er som å være en cowboyfilm, og du går inn i en saloon, ikke sant? Så blir det helt stille. Så vi fant ut Never Again, og så dro vi til Stavanger. Og det var bedre. Så derfor var det ikke... Ja, Stavanger, de, der de vant til folk snakke engelsk, de vant til å se brune mennesker. Fordi ikke sånn, så har jeg sagt, de der er ikke herfra. Nei. Så ting har jo ikke forandret seg siden 80-tallet. Og Vidar Kleppe nå plutselig dukker opp, spør meg. For det er det, når Vidar Kleppe, demokraterne høres veldig hyggelig ut, men det er kjent for å være litt nasjonalistisk parti da. Det står i valgprogrammet. Ja. Vi er et nasjonalistisk parti. Ja. Så hvis du ikke har kjent det som det, så har du tatt feil faktisk. Og Vidar Kleppe og demokraterne, de ble jo valgvinnere i Kristiansand. Og de gikk da til valg på nei til ny kunstsilo, som har vært en stor sak der nede, nei på flytting av havna, og nei til E18, nei til bompenger, nei til det meste, til egentlig, det meste, bortsett fra nazimarsjer i byen. Det skal det, fortsatt være lov. Det er veldig... Men det er rart å, altså, det er rart å stemme på demokraten på grunn av det. Altså, nei. Er ikke det, er det liksom, jeg stemte på Hitler fordi han var mot badeland i München. Men jeg synes det er utrolig hyggelig, da, fordi det er akkurat det. I land etter land så ser vi nasjonalistene marsjere i gatene. De lynsjer innvandrere, de setter fyr på synagoger. Her så engasjerer de seg i kunstpolitikken. Ja, det er mye koseligere. Det er virkelig min type nasjonalister, altså. Ja, det er mye bedre å hate kunst enn å hate innvandrere. Det kommer bedre over, på en måte. Ja. Vi bør lytte til Vidar Kleppe, for verden har jo sett før hvordan det har gått når vi ikke har lyttet til en litt kunstinteressert nasjonalist. Vi kan jo håpe nå på at alle nasjonalistene flytter til Kristiansand, da, at det blir deres nye storstue, så kan man få at liksom, Stavanger er oljebyen, og så kan Kristiansand være rasisme hovedstaden. Nasjonalistbyen? Ja, nasjonalistbyen. Hvor det er 17. mai hver eneste dag. Ja. Demokraterne får 10 av 71 plasser i Kristiansand kommunestyre, altså, og det er sjokkerende. Trengs det 71 stykker til å styre Kristiansand?